Stavanger, the most beautiful city in world. Det beste vi kan si om været i Stavanger er at det er 18 grader, eller blir 18 grader midt på dagen, og ja, det regner ikke heller midt på dagen. Regnet det kommer noe senere, men det har regnet i natt. Det så dere gjerne på asfalten, den var ikke helt tørr. Og det mye regn i vente, ingen sommer i vente. Å vente på sommeren sånn midt i august, det vel egentlig litt sent da, for da jo egentlig sommeren over. Men ikke i Spania, som dere ser, der det riktig varmt. Ha en riktig, riktig god onsdag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk! If you don't have any art, you're pretty much lost. Den skal folk døde uten å vise det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulrot opp meg.